Pull Everywhere er et studentresponssystem på lik linje med Kahoot og Socrative. Men den har en spennende funksjonalitet som du ikke finner på alle andre studentresponssystemer. Nemlig det at du kan integrere denne programvaren inn i et presentasjonsprogram som for eksempel PowerPoint. Du må gå ut på internett. Dette her er siden til Pull Everywhere som du ser på skjermen akkurat nå. Jeg synes ikke det er så veldig lett å finne gratisversjonen eller den akademiske versjonen, for her er det veldig mye basert på at man skal selge produktet. Men når jeg gikk på Google og skrev Pull Everywhere og PowerPoint, så fikk jeg opp denne siden. Og det er et verktøy der jeg kan trykke på Download, en litt tilleggsprogram, en add-on til PowerPoint. Og som du ser, så har jeg nå lastet ned den programvaren, og så trykker jeg på den, og så installerer jeg den på datamaskinen min. Om PowerPoint er åpen i installasjonsprosessen, så må den lukkes, og så åpner man PowerPoint igjen etter installasjon. Da er det sånn, og da har jeg fått en egen fane på toppen her som heter Pull Everywhere. Og så må jeg logge meg inn i denne tjenesten. Og hvis jeg ikke har en brukerkonto fra før, så må jeg lage meg en konto. Etter at jeg har logget inn, så får jeg en egen fane her med egne verktøy som ligger bortover. Nå har jeg åpnet en presentasjon, og så kan jeg nå gå inn og trykke på New. Og da får jeg en mulighet til å velge forskjellige typer oppgaver som jeg kan legge til. Nå tar jeg en enkel multiple choice i dette eksempelet, og så skriver jeg test, og så skriver jeg valget man skal velge mellom er 1, 2, og så kan jeg velge flere options, tar jeg 3, og så tar jeg 4 som valg. Og så trykker jeg på insert. Da får jeg et nytt lysbilde med en egen spørsmål. Studentene, de kan gå inn på Pull Everywhere-appen sin, eller de får en internettadresse. Hvis vi går ned på bånd av siden, så ser du en URL som vi kan gi til studenten for å komme inn på akkurat denne testen. Og det jeg ser når det kommer til presentasjon i denne appen, så ser jeg at den kommer jo veldig tydelig og pent opp på skjermen på toppen her. Og man kan også bruke innringing faktisk og sende tekstmelding. Det jeg ser, det er at det er den samme URL-en for avstemning som kommer opp hver gang jeg bruker denne appen. Så nå går jeg og trykker på og velger for eksempel 3. Og det jeg vil se nå, det vil da si at ganske kjapt så kom svaret opp på skjermen i PowerPointen min. Og det er der jeg tenker at styrken til Pull Everywhere ligger, nemlig det at når du skal holde en presentasjon, så har du ikke som lærer lyst til å bruke masse teknisk. Selv om jeg er teknisk anlagt, så føler jeg ikke at det er så veldig lett å både jobbe med det tekniske og presentere det pedagogiske samtidig, så derfor så tar vi vekk mulige feilkilder. Og der synes jeg Pull Everywhere er veldig bra, fordi at man nå kan jobbe seg gjennom presentasjonen. Når klassen er ferdig med avstemningen nå, så går jeg videre til neste slide i presentasjonen min, og så videre. Og på den måten så jobber man seg gjennom, og som 3-4 slide så er det kanskje en avstemning igjen.